Lastebil, ne? Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg over bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg har ikke styr! Salam! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg!
Kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter. Lastbilarna. Inte en droppe. Förstår du? Haben, wenn du mich fragst. Der klaut auch was. Sind da irgendwo Ihre Soldaten? Nur weiter, Leute!
schon! Verteidigt den Bereich! Ich will nicht sterben! Thank you.
For deg. Vi må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Følg stemmen. Du må høre det. Ringer deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der.
De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.